Kristian, hva tenker du om Numedalsrallyet 2014? Nei, jeg tror det blir veldig bra, ja. Nå hadde vi et bra løp på Finnskogen, så vi skal fortsette å gasse, så får vi se hva det holder til. Vi går rykter om at det siste løp I ungdomsklassen. Det stemmer. Det vel lysten på en fin avslutning. Ja, det det. Så vi håper å få fight I toppen der med Rolfsen og greier, så vi får se. Nå starter vi bakerst av alle bilene, så... Lykke til! Takk.